Är det torsdag? Är det fredag? Har egentligen inte peiling. Det enda som jag orienterar veckan runt är den podcasten här, Level Backup. Med mig, Frida Landmo. Och med mig idag har jag Carl Martin Hogsnes och Rune Fjell Olsen. Hallå, folkens. Vilket år är det? Ja, vilket år är det? Det var bra poäng också, för jag har inte reflekterat över det på samma måte, men det är helt sant. Mm-hmm. Det är torsdag, det är podcastinspelning. Yes. Vi har spilluka också då. Ja, jag har spilluka och podcasten, det är mitt anker till en normal vardag. Ja, det är helt sant. Det är rart alltså. Det är lite rart att säga, men det är så när jag vet när vi spelar en podcast så vet jag att det är torsdag. Då är man ganska safe. Och så går allt annat i en sån rar mushy blur. Åh. Oh, ja, jag har en liten fördel med att jag har kids då. Ja. De går på skolan måndag till fredag, så hvis de inte är här så är det sannsynligvis måndag, tisdag, onsdag, torsdag eller fredag. Mm-hmm. Hvis de är här på dagtid så är det helg då. Då är det lördag eller söndag. Eller så har du glömt att sända dem på skolan. Eller så har jag glömt att sända dem på skolan, det kan också hända. Ja. Nej, det har jag inte hänt. Men... kan jag bara suttra bittelitt i starten av podcasten? Ja. Älskar suttring. Ja, mm-hmm. För jag har fått sån där corona hjemmekontornack igen. Oh, nej. Och Dette er litt nytt for meg. Jeg har ikke opplevd det før, men det gjør vondt å snakke i mørke toner. Oh, nei. Oi. Men når jeg snakker i litt lysere toner, så går det fint. Så det er litt sånn fascinerende, men jeg driver og spiller Ring Fit og prøver å bevege meg for å bli kvitt. Det pleier å gå over, altså. Okay. Mm. Men, så i dag blir det fistelpodcasten? I dag kanskje jeg skal snakke litt lysere. Ja. Ja. Og bare kanskje være litt positiv og litt oppspilt i forskjellige spalter. Da kan jeg snakke i liksom sånn ekstra mørke toner da, bare for å ha litt kontrast. Ja, jeg klarer å snakke. Ja, nå gikk det faktisk fint. Men det er noen mørke toner, så kjenner jeg det. Veldig rart. Uff da. Men jeg er litt lei av kroppen som ikke vil. Men det er et spørsmål da, Carl. Mm-hmm. Er det sånn at da, også når man får symptomer på ting, så går alle på Google. Har du liksom gått inn og googlet Nei, jeg har ikke sjekket speak in dark voice anymore. Nei, jeg har ikke sjekket hvilken type kreft jeg har når jeg ikke kan snakke i mørke toner. Eller Nei. Hvor langt på vei du er? Nettopp. Ja. Jeg skal nok dø i morgen hvis jeg googler det. Mm-hmm. Så jeg tror det går fint. Det er bare en sånn der muskel. Jeg har ikke vært flink nok til å bevege meg i hjemmekontor og innesitting. Da kommer det dit. Men det kan også bety da at det kanskje du er mørkredd. Ukens hotteste. Og ukens hotteste denne veka er Nintendo, som hadde en liten Indie Direct i går. Og hva var det som ble vist frem der, Rune? Ja, det som er litt tinget med disse directene til Nintendo, er jo at man vet jo ikke om det passer til ukens hotteste eller ikke, før man har sett det på en måte. Noen ganger så er det bare ports. Altså sånn, ja. Dette spillet som er populært kommer til Switch, dette kommer til Switch, ja. Og dette kommer også til Switch. Takk for oss. Ja, ja, ikke sant? Det var jo en del sånne ports her også, men jeg så gjennom den directen, og det var sånn, vet du, alle disse spillene har jeg lyst til å spille? Mm. Nesten alle. Så å si alle spillene som ble vist om der, har jeg lyst til å spille. Og da tenker jeg det er verdt å ta en liten gjennomgang. Og ikke minst da, så ble det jo annonsert da en oppfølger til Oxenfree. Oxenfree 2, Lost Signals, som kommer da senere i år til Switch og PC. Jeg har ikke spilt Oxenfree, men jeg vet jo, du har det, Carl, har du ikke det? Nei, jeg har sett, mener jeg husker, en playthrough, men jeg husker at Lars har snakket masse om det. Han elsker det første. Ja, for jeg bare husker at vi har snakket masse om det. Streamet ikke Lars det eller noe sånt? Hadde vi ikke et eller annet på Oxenfree? Det er mulig han gjorde det. Det husker jeg ikke, men... Ja, for jeg har også sett ting av det. Mm, ja. Samme. Nei, det er på lista mi over ting jeg... Altså den evige backloggen over ting jeg burde spille. Mm. Dette er jo da Oxenfree 2, Lost Signals. Og jeg tenker også, hvis jeg rekker det, så skal jeg legge på video fra alle disse spillene på YouTube-versjonen av podcasten. Fordi det er mange av disse spillene her som er sånn der... Når man beskriver det, så er det ja... Det er Lost Signals, ikke Lost Singles... Lost singles in your area. Ikke lost singles, det er helt riktig. Det er Tinder da. Det er Tinder. Ja, Tinder. Mm. Og så kommer det, eller har kommet, også Fes. Fes har kommet på Switch. Og dette er jo sånn type spill, som er litt sånn Skyrim-lignende. Det kommer jo på den ene plattformen etter den andre. Kommer det en ny plattform, så kommer Fes også. Og det er jo flott da, for det er et veldig, veldig bra spill. Jeg husker jeg ga det terningkast 6, back in the day, for 9 år siden. Mm. Det er 9 år gammelt spill nå.
Det er kjempebra, kjempebra ja. spill. Det var en del av den første ordentlige indie-bølgen, som Braid og Super Meat Boy og de andre som var med i Indie Game The Movie. Et klassisk festspill. Det kunne til og med, også siden jeg er 9 år, kunne man til og med laget et klassikerinnslag av det. Kunne det? Ja. Så det tror jeg det er mange som kommer til å like. Og så er det jo et spill som vi har liksom fulgt med på siden det ble annonsert i fjor. Det heter Road 96. Det er dette spillet hvor du skal rømme fra et sånn autoritært land som kalles da Petra. Hvor veien ut av det landet er sånn procedurally generated. Så du kan ta liksom mange ruter. Det er sant. Det er en veldig sånn interessant konsept. Med da liksom, det virker som historien fortelles. Altså historiefortellingen er random på en måte. I hvert fall detaljene i historien er tilfeldig generert da. Det virker som det er sånn der, altså de har masse sånne historiebiter som er liksom, utviklerne har sagt at de blant annet er inspirert av Tarantino og måten liksom han forteller scener på da, som kan være litt frittstående. Masse sånne historier som settes da sammen i en sånn der tilfeldig rekkefølge og lappeteppe, og så kan du ta flere forskjellige ruter og få nye deler av historien, og de liksom spinnes i hverandre på litt sånn interessante måter da. Dette her er et spill som kan ende opp med å bli skikkelig, skikkelig bra også. Og det er jo da allerede annonsert til PC, og nyheten her var jo at det da også kommer til Switch. Så det så kjempebra ut. Og så har du et spill, jeg nevner kjapt, Never Yield, kommer da 19. mai. Det er en demo som er ute nå. Det er en sånn endless runner i 2D fra siden av liksom. Veldig sånn stilisert, og utvikleren her er jo også da, kommer jo... Bakgrunnen er liksom grafisk designer og sånt, så det så veldig tøft ut. Og så hadde Annapurna, som er en av mine absolutte favorittpublishere av spill, to nye spill på denne pressekonferansen. Det er et spill som heter Last Stop, som i sånn visuell stil ligner bittelitt rann på... hva er det jeg tenker på? Ja, det kan vi ta senere. Det er tre forskjellige historier, tre forskjellige hovedpersoner, og disse tre historiene går sånn inn og ut av hverandre, og det har en litt sånn overnaturlig greie. Altså det er et eller annet, det er en eller annen event eller noe som skjer som alle tre er involvert i på forskjellige måter, og så spinnes det liksom inn og ut av hverandre, disse tre historiene. Så det kommer da i juli. Annapurna viste også fram et spill som heter Hindsight, som er jo et litt sånn typisk følsomt indie-spill. En voksen dame som reflekterer over et langt liv og på en måte reiser tilbake til liksom sterke minner fra hele livet hennes. Ja, det ser litt ut som det du forbinder med indie-spill, egentlig. Ja, det er sånn, hvis du ser for deg et litt sånn kunstnerisk, vakkert, følsomt indie-spill, så er det mest sannsynlig sånn det ser ut. Det er akkurat det. Og så blir det da et nytt spill i Olly Olly-serien, Olly Olly World. Det ser bare så latterlig gøy ut. Det er sånn 2D skateboard-spill, hvor du grinder og triks og alt mulig rart. Ligner litt rann på, det er et annet spill også som ligner litt på det, men litt på gamle sånn Sonic-spillopplevelser, med looper og... Ja, kanskje. Jeg fikk inntrykk av at dette var litt mer sånn åpent. At selv om det er 2D, så er det litt sånn åpen design. Ja. Men veldig fargerikt og fint, så... Så et spill som er ute nå, som jeg hadde lyst til å prøve å rekke å spille før podcasten, som jeg ikke rakk, men det heter The Longing, og det ser sykt interessant ut også. Der styrer du en sånn veldig stakkarslig, ensom figur. Ja, da har jeg sett en video om. Det er da som tar 400 dager. Ja, 400 dager i samtid. Ja, for det catcher jeg ikke med en gang når de begynte å snakke om spillet. Men ja. du er jo da en sånn undershot til en konge, Som er i ferd, han skal våkne om 400 dager, er det ikke det? Ja, han vender tilbake, enten om han er ute og reiser, jeg vet ikke, jeg fikk ikke helt med meg hvor han var, men det er 400 dager til han kommer tilbake i hvert fall. Ja, og du må da, holdt på å si, keep busy, gjøre ting i The Mansion eller whatever, og så går det 400 ekte dager. Ja. Så du kan jo spille en dag, og så komme tilbake etter 400 dager, og så få slutten, hvis nok. Og så trenger du ikke å spille spillet for at de 400 dagene skal gå. Men det er veldig interessant.
konsept. Ja, det er kjempespennende. Det er mange av de der sekvensene. Han ser jo, han kjeder jo livet av seg. Ja. Du ser han står, han har funnet en etter en sånn edelsten inne i en grotte. Står han der bare sånn der veldig lite entusiastisk og slår på den med en steinhakke, liksom. Mm. Får vel mine litt, da? Jeg tror til og med du kan lese en hel bok i spillet. Ja, herlig ha. Altså. Mm. Det er et veldig, veldig kult, kult konsept. Et annet spill som fikk mye oppmerksomhet i fjor er There Is No Game, Wrong Dimensions. Den ligner litt på WarioWare, men hvor de har tatt utgangspunkt i kjente og kjære spill fra fordumstid, med massevis av sånne kjempekjappe minispill. Da. Fikk veldig god mottakelse på PC, nå kommer det da også på Switch. Det er ute nå, det også. Ja, det var ikke på min radar, men det så gøy ut. Mhm. Et annet spill som da også kommer på Switch, Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge. Ja. Det kommer jo snart. Fy fader, det ser kult ut. Er det det som er laget av de samme som lagde Streets of Rage 4 nå? Det lurer jeg på om det stemmer. Ja, men jeg er litt usikker, men jeg tror det. Det ser jo ut som en sånn perfekt moderne gjenskapning av Turtles in Time. Mm-hmm. Mm. Og det er jo en klassiker, så det var veldig, veldig kult. Veldig kult å se mer av det. Men det er kult at det kom så mange gode spill i den sjangeren her nå. Ja, ja Beat'em up har vært død i mange, mange, mange år. Og så kom det litt tilbake med Scott Pilgrim, og så er det fortsatt siden da. Mm. Det er jo da allerede fra før han annonsert til PC, PlayStation 4 og Xbox One. Så har du et spill som heter Chris Tales. Det er jo sånn, dette er et spill for dere, folkens. Det er det. Det er, 20. juli kommer det. Ja, jeg husker vi så det for mange år siden på PC Gaming Show. Og da, er det mange år siden? Er det virkelig mange år siden? Ja, det er flere år siden, for da husker jeg vi satt sammen og kastet penner og greier. Mm. Og det har alltid sett kult ut. Ja, for dette er da et action-rollespill, hvor du hele tiden kan spille i både fortid, nåtid og fremtid. Mm. Og det har på en måte hver sin del av skjermen, da. Venstre siden er fortid, og så er det nåtid i midten, og så fremtid til høyre. Og så må du liksom gjøre ting i alle de tre tidene, da, for å få progresjonen og gjøre ting, liksom puzzles og kamper og... Og sånt. Det er et veldig stilig konsept. Absolutt. Det er det. Jeg har gått og ventet på det spillet egentlig. Så kult at det endelig popper opp igjen. Chris Tales altså, 20. juli. Yes, uten H, så C-R-I-S. Så det er ikke Tales of Chris. Helt riktig. Og så et spill som jeg i mine notater her har skrevet Svensson The Game på. Getsu Fumaden Undying Moon. Det er et Roguevania 2D-action-spill, sånn som de beskrev det, kommer da i 2022. Og her har du et heavy metal soundtrack, og en veldig badass sånn der samurai-ninja med sverd og greier, som flyr rundt og denger løs på monster og fiender, og dødsvære bosser og alt mulig rart, i sånn 2D-pixel-verden. Det så fett ut. Ah, det så latterlig fett ut. Det så kjempegøy ut. Ja. Jeg nødte at det var et annet spill som minnte meg litt om Sonic. Dette minner meg jo mye mer om Sonic, da. Det er Aztec, Forgotten Gods, som kommer til høsten, hvor du har veldig den der mekanikken fra 3D Sonic, hvor du liksom targeter fiender, og så pam, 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 type ting. Det er den beste delen av moderne Sonic. Det er noe grinding. Grinding, ja. Jeg liker boosten i Generations og sånn. Mm. Kul. Men ja, det så også veldig, veldig kult ut. Jeg likte stilen på det, og det var veldig mye som skjedde på skjermen samtidig. Det også er jo veldig Sonic, men, ja, det... men det var mye farger og mye greier. Så det er sånn, enten så blir det rotete, eller så blir det veldig kult. Så det gjenstår å se, men det så stille ut. Anbefaler å sjekke ut den traileren. Det er da Aztec med en H på slutten, så Aztec. Helt riktig. Helt riktig. Det er bra, bra du sier fra, Carl. Tilfelle folk fikk google. Ja, vi må ta en liten stavemåte på det neste spillnavnet også. Skull, The Hero Slayer. Og det er da Skull med en L. Skull. Stemmer. Skull. Ja. Det er et roguelite 2D-action-spill. Og greia her er at du spiller da som et skelett. Ja, ser det som Sans fra Undertale. Det var akkurat å si det. Og han kan bytte ut hodet, og da får han nye abilities. Så abilitiesen er liksom knyttet til hvilket hode han bruker. Da. Så han tar av seg hodet, så setter han på seg et nytt hode, og så får han helt nye abilities. Ja, det er jo en sånn rolle-switch, hvor liksom de snakker om at vanligvis spiller man som helten, som slåss mot skjeletter og ting og tang. Så her vil de gjøre det motsatte, at det er et skjelett som slåss mot helter. Mm, det er kult.
Og, men det er en smart greie for roguelite-sjangeren, at du har da en dead figur, litt sånn som i Hades, som ikke kan dø, og som kan prøve igjen og igjen og få nye powers via å bytte ut hodet sitt. Det er kreativt. Veldig kreativt. Og så har vi et spill som heter Kiwi. Vi må stave det også. K-E-Y-W-E. Kiwi. Kiwi. Og det handler om to kiwi-fugler som driver et postkontor. Ja, hva mer trenger man? Det er et post-puzzle-spill. You had me at Kiwi. Ja, det heter Jeff og Deborah. Ja, ikke sant? Ja, det er sånn puzzle da. Du skal liksom sette sammen postpakker og sånt og få det sendt. Fordi rundt oss disse kiwi-fuglene. Det så herlig ut. Kontoret til PostNord. Et spill som heter Labyrinth City så også veldig, veldig kult ut. Det er basert på en barnebokserie som heter Pierre the Maze Detective. Hvor det er litt sånn der Where's Wally type. Ja, det var det, ja. Ja, det spillet så jo ut som en sånn Hvor er Willy bok. Ja, hvor du spiller brettet er liksom en hel sånn side, og så er det en labyrint inni her som du må liksom finne ut av og snakke med folk og få quests og sånt fra de da. Jeg bare synes det så lattelig gøy ut. Ja, jeg forelsker meg litt i den stilen. Det er sånn før kommentarene kom med, det heter jo Where's Waldo på engelsk. Ja, ja unnskyld. Ikke Wally. Nei, jeg har, det er, sorry altså. Men det er Finn Willy på norsk. Finn Willy, ja, ok, greit. Det får, vi får la det, jeg skal ligge våken i natt og tenke på det. Ja, ja, det kan hende kommentaren allerede har kommet, men en gang du sa det, så bare... Ja. her er et spill som også er sånn der, ser lattelig sånn nydelig ut. Mange av disse spillene kan jo bare se nydelig ut, og så ender det opp med å ikke bli så morsom å spille. Men Weaving Tides, som er da et spill som ser ut som en litt sånn blanding av Kirby's Woolly's World og Zelda, hvor verden er laget av tekstiler. Yoshi's Woolly World. Yoshi, sa jeg Kirby? Du sa Kirby. Ja, Kirby. Du sa Kirby's Woolly's World. Ja, det er mye som er feil. Kirby har jo epigan, så du har på en måte... Ikke bare blander jeg dager og uker og sånne ting, men Ja. Jeg er ikke helt ånd i dag, kanskje? Luigi's Wally World. Ja, men ok. Hele verden er laget av tekstiler, og du styrer, og så du rir på en slags sånn liten drage, flyvende drage, som har egenskapen til å liksom stitche ting, og så sy og sette sammen ting, da, og så fikse verden på den måten. Det så sweet ut. Helt på andre enden av opplevelsesskalaen så finner du da en remake av The House of the Dead som er jo basert da på arkade lightgun shooteren The House of the Dead, hvor du har et sånn fixed perspective og så skal du bare skyte zombier. Ja. Og så er det et spill som tydeligvis er litt sånn inspirert kanskje av Pokémon Snap. Beasts of Maravella Island kommer i juni. En stor verden hvor en av hovedtingene du skal gjøre er å gå rundt og ta bilder av dyrelivet. Ja, dette her, det var en del av directen, jeg trodde jeg så hele. Jeg kan ikke huske å sette her. Ja, nei, det har en helt annen type gameplay da. Det er mer sånn 3D... Open world exploration. Google in real time, Beasts of Maravilla Island. Maravilla Island, der vet du. Mm-hmm. Hvorfor har jeg mistet dette her? Det så jo kjempepent ut. Har du ikke fulgt med, Carl? Hvordan har jeg ikke sett det her? Det var rart. Jeg vet ikke. Ha. Ja, det var så... du var sikkert på do akkurat da. Ja, jeg var ikke på do, ja, men jeg vet ikke. Vi får gå videre. 20 minutter lang Nindis. Carl var sikkert på do 3 ganger. Nei, det var ikke så ille. Jeg så den i en sitting, trengte ikke å gå på do. Ok, godt å høre. Og så har jeg spart litt sånn rosinepølsa til slutt da. Det var et spill som er så åpenbart inspirert av ting, at det kan hende at det blir litt for samey, og litt originalt. Men hvis de har liksom klart å gjøre en egen touch på dette her, og få det til å bli en bra helhetlig spillverden også, så kan det bli amazing. Det heter Ender Lilies, Quietus of the Nights.
Kommer 22. juni. Det er Dark Fantasy Metroidvania eventyr, blir det beskrevet som av utviklerne. Det er litt sånn Hollow Knight møter Ori. Ja. Det er jo ikke det verste referansepunktene å ha, egentlig. Nei, det går helt fint da, faktisk. Det er greit. Mm. Mm. Og hovedpersonen er jo en sånn der goth dame, som, og alt er liksom veldig goth da, og mørkt og litt sånn som Dark Souls. Så det så veldig kult ut. Jeg frykter litt da, at det var en del av de mekanikkene. Men altså, jeg har ikke spilt noe særlig Ori selv. Men jeg liksom, med min begrensede erfaring med Ori, kjente jo en mye av miljønavigeringen og abilityene til hovedpersoner. Mm. Så, men det så veldig, veldig, veldig stilig ut altså. Ender Lilies altså, det var alle spillene. Jeg gjentar da at hvis du lurer på hvordan disse spillene så ut, jeg skal prøve å få klippt sammen en sånn her highlight til de, og så akkurat den spalten her, bare her er video fra de spillene vi snakker om, for det kan være greit å ha litt referansepunkt på det. Hva har du spilt i det siste? Og vi har jo spilt litt spill siden sist. Carl, har du lyst til å begynne? Jeg kan begynne. Jeg har jo i tillegg til, jeg har spilt veldig mye av det jeg har spilt i tidligere podcaster. Masse Valheim, masse Monster Hunter og sånn. Også begynt på Everhood omsider. Og det, jeg har ikke kommet kjempelangt, men jeg har dødd i en incinerator og hatt masse trippy bossfights mot ting jeg ikke helt forsto. Det har vært veldig mange visuelle effekter jeg ikke har sett i spill før, så det var spennende. Yes. Akkurat ikke fått noen sånn kjempeinntrykk ennå. Jeg skjønner hva Nick mener når han snakker om Undertale, at det er veldig sånn inspirert, i hvert fall visuelt og sånn manusmessig. Det har ikke grabba meg helt ennå. Det er vanskelig å leve opp til den plassen Undertale har i hjertet mitt, men ja. Det er nok litt der hvor du var forrige gang, Frida, hvor du etterlyste noe litt mer sammenhengende i historien og sånn. Ja. Så jeg tror jo på at det kommer. Så jeg har tenkt å fortsette. Vurderer å sette ned vanskelighetsgraden, for jeg spiller jo på hard. Og det er jo liksom, jeg kommer meg videre. Jeg har ikke dødd så mange ganger, men det, jeg blir så stresset. Det er veldig sånn, kampsystemet stresser meg veldig. Mm. Fordi det er jo sånn, basically, litt Guitar Hero, bare at du må unngå notene i stedet for å treffe dem. Og det, jeg vet ikke, jeg tror kanskje jeg hadde koset meg mer med det hvis det var litt mindre brutalt. Jeg er helt, helt, helt sikker på at dette ikke er et spill for meg. Ja, det var det. Da, ja, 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 ja. Det er sånn, jeg elsker Guitar Hero når det er lett. Når det er lett å treffe notene, men med en gang det kommer liksom litt for fort, og det er litt for mange noter som må treffes rett etter hverandre og sånne ting, det blir bare sånn kling-klong, plink. Kling, klong, klong, blong, blong, kling, klong, klong. Ja, det er sånn, den drømmen om å bli rockestjerne bare bryter. Forstår du det? Har ikke sjans. Nei. Jeg bare kaster inn, jeg savner Guitar Hero. Jeg har lyst til å få meg en Guitar Hero gitar, og spille Guitar Hero. Jeg lurer på om det noen gang kommer et comeback. Ja, jeg vet ikke. Det er derfor jeg sitter, for jeg vet det finnes jo noen sånne PC-greier, som er jo ikke måtte ekte Guitar Hero, tror jeg. Jeg tror det er det som måtte folk spille når de skal speedrun og ting og sånt. Ja, er det Rocksmith? Ja, jeg husker ikke. Det er ikke Rocksmith, det er litt mer realistisk gitar. Nei, ja. Jo, det kan du koble en ekte gitar til å spille. Ja. Ja, jeg husker ikke hva det er jeg tenker på. Beat Saber? Nei, det er ikke Beat Saber. Clone Hero. Ja. Ah. Clone Hero er det jeg tenker på, tror jeg. Nei, sier. Men jeg savner da innimellom, så jeg innser at jeg tror jeg egentlig bare må skaffe meg en gitar her og gitar, og get back to that, og så hater givende jeg innser at jeg ikke er like god som jeg var for mange år siden. Ja, for jeg tror for at Guitar Hero skal ta av igjen, så må folk glemme hvor mye plastting de hadde i skapet sitt. Det er helt riktig. Ja. Det er helt riktig, for det ble ganske mye til slutt. Veldig mye, og vi fikk jo alt dette tilsendt til VG, og dette var også lenge før Level Up-tiden, den storhetstiden til disse seriene var det. Mm. Rock Band og Guitar Hero. Og for hver nye greie som kom i, så fikk jo VG tilsendt da liksom nye instrumenter. Så til slutt jeg satt liksom med sånne stabler av trommesett og gitarer og masse, ikke sant? Ja. Ja, du kan ikke gi ut tre nye gitarer etter hverandre. Nei. Det går ikke. Det må være good to go fra første. Ja. Men, en annen, det nyeste jeg har spilt, det mest hotte jeg har spilt, det er jo det splitter nye raidet
i den nye patchen til Final Fantasy 14. Mm. Den tredje og siste delen av Nier Automata-raidet, som har vært pågående i hvert fall sånn halvt år nå, tror jeg. Og det var spennende. Det er jo massevis av referanser til Nier Automata inni der. Det er jo et, så vidt jeg har skjønt, faktisk canon-raid i Nier Automata sin historie. Jeg er ikke overrasket. Det er innmari kult. Det er veldig kult. Ja. Og Yoko Taro er jo klingeren og har mye spennende historie. Veldig mange forskjellige bosser i form av unge jenter som blir til store bosser og ting og tang, som er hans ting. Men det var veldig gøy å spille det med Billeba-gjengen. Vi kom oss gjennom. Jeg døde bare mange ganger. Og det var noen av fights jeg ikke helt skjønte, men det var kule mechanics, og det var en fin avslutning på hele raid-pakka, og en veldig, veldig fin musikk. Men raid-partiet ditt, Carl, ja. Er det sånn at du har liksom et par tre stykker der som bare har full kontroll og bare fikser ting, liksom? Altså, vi har Daniel, er jo på en måte raid-leader. Ja. Sensei. Og han liker å ha sånne call-outs og sånne ting. Mm. Så da slipper jeg å tenke så mye. Jeg kan bare gjøre det han sier. Mm, det er litt deilig. Det er veldig deilig. Ja. Så ja, det hjelper. Og så har vi liksom, det var helt nytt raid her, så ingen var eksperter, men det var noen som hadde spilt det før da. Ok. Noen som hadde vært igjennom en gang. Ja, det hjelper også veldig. Det hjelper. Mm. Så vi kom oss greit igjennom, men det var mye, mye døing. Mm. Så ja. Det var, men det var gøy. Jeg skal høre mer på musikken etterpå. Den skal YouTubes med en gang. Stilig. Så kommer det da litt mer story til hovedkampanjen, som leder opp til den kommende Endwalker expansion, som blir lansert i høst. Mm. Så det blir bra. Gleder meg til det. Kult. Det er meg. Skal jeg ta over? Ja. Ja, kjør på. Ja, fordi altså, det blir mer Outriders nå. Og lite visste jeg da jeg satt meg her og spilte den demoen som kom noen uker før lansering, som jeg var veldig skeptisk til. Jeg gadd ikke engang å gjøre alt man kunne gjøre. Man kunne jo grinde opp til world level 7 og få en del, og så grinde ut utstyr som man kunne ta med seg videre og sånt. Det orket jeg ikke, jeg synes det var litt kjedelig. Og sånn var også starten på spillopplevelsen. De første 10-ish timene så synes jeg Outriders var ganske kjedelig. Men så har det vært litt spesielt, og dette kommer jeg til å snakke om i anmeldelsen også. Fordi for hver tiende time omtrent da, som jeg spilte det spillet, så ble det bedre. Det gikk opp en score i hodet mitt, liksom. Nå er jeg over 90 timer. Oh. Og jeg er pinet da, altså. Jeg ligger og vaker sånn på 8-9 av 10. Fordi hele spillet her, det er så smart laget, altså. Fordi hele spillet her er bygd for endgame builds. Hvor i starten så er du så svak, og du har ikke de modsa du trenger, og det gear og den korrelasjonen da, mellom skills og mods og stats på open armor, som du kan grind ut etter hvert da, og få liksom bedre ting som snakker bedre og bedre med hverandre, og til slutt så har du liksom damage-greier som bygger på andre og stacker og snakke med hverandre, og den ene påvirker den andre, og du sitter der liksom og bygger en sånn ultimate kampmaskine, ikke sant? Og det kommer først virkelig, virkelig på banen etter at du har spilt det mye. Så de siste liksom 20-30 timene av det spillet har vært amazing, helt fantastisk morsomme opplevelser. Og nå er jeg jo helt i endgame, jeg nærmer meg liksom tier 15 på Expeditions, som er endgame-innholdet, som også er morsommere enn det så ut som først. Det er skikkelig intense greier hvor de bare pøser på med elites og mobs og bosser og alt mulig rart, liksom. Og så skal du klare det på fortest mulig tid da, for å få best mulig rewards. Og det som er sluttmålet her er en sånn tier 15 expedition som blir beskrevet som en slags raid, da, som er veldig vanskelig. Det er, du må ha liksom top level gear score for å i det hele tatt ha en sjanse til å komme deg gjennom, sånn som jeg har forstått det i hvert fall. Så jeg jobber meg mot den, og det er så festlig altså, hvor du har liksom en skill da, på karakteren din
som gjør en ting, og så finner du liksom et armor set som har mods som gjør den sterkere, og så har du liksom skills på karakteren din og på andre ting, og stats på våpen og armors som snakker med det igjen, og så blir det bare stekker og stekker og stekker, og de der damage-tallene bare blir helt absurde etter hvert, ikke sant? Mm-hmm. Det er, den grinden der er trolig den morsomste grinden jeg har hatt i den type spillopplevelse før da. Og jeg må innrømme at jeg håper det er noen andre utviklere som lager lignende type spillopplevelser som sitter og ser litt på dette her. Fordi jeg må, når du setter på en måte karakterutviklingen i Destiny opp mot dette her, så blir det litt spakt også. Hmm. Det er liksom, det hadde vært digg i et Games as a Service-spill å ha muligheten til å ha så stor valgfrihet og så mange muligheter når du skal bygge en character. For det å jakte på de beste modusene og sånne ting er på en måte, det er en betydningsfull ting å gjøre da. Det er ordentlig stille, og så er det jo mye kule visuelt også. Armor sets og med stat-bonuser og sånt, hvis du har hele set, eller set-bonuser, hvis du har hele set og sånne ting. Så er I et alternativt univers så er Rune den mest dedikerte Monster Hunter-spilleren i av oss alle sammen. Ja, dette er min Monster Hunter da. Mm. For jeg liker jo liksom den der massive liksom bare fuck shit up holdningen til gameplay design da. Mm. Jeg elsker det, ikke sant? Og det var en ting som jeg har vært veldig sånn lei meg for. Det som var min favorittklasse her, Devastator, i hvert fall sånn i utgangspunktet, for dette er jo sånn, hvis du har spilt Destiny, så er det en Titan. En som bare skal gå rett i trynet på fienden og punche ting, og være oppi deg hele tiden, liksom, mens blodet spruter, og det er liksom, det, ikke sant, det er det som, han er en tank da. Men når jeg kom da til litt opp i levels og world tier, så begynte liksom damage-tallene mine, og det var ikke nok, liksom, jeg gjorde ikke nok damage på ting, og det var skikkelig seigt å spille det. Men nå har jeg sett da en bildvideo fra en YouTuber som heter Swingpoint, point med y, hvor han har laget en sånn Devastator punch-bild, hvor du bare går ut og puncher ting, og da har du liksom, ikke sant, mods å snakke med hverandre, og bruker skill-tre som er liksom tilpasset til det og sånt. Og han sier at han har ikke noe å si hva slags våpen han har engang. Han skal bare punche ting, og så gjøre litt damage med våpen innimellom, og alt bare stekker og stekker og stekker, og det er ikke måte på, liksom. Mm. Og når du gjør skade, så healer du, ikke sant? Så du står da, men liksom blir crowd av elites, bare står og puncher ting og holder på, liksom. Det ser så gøy ut også. Ja, men sånt er så gøy når spillet er så åpne, at du kan på en måte, du kan forandre hele gameplayet bare ved å lage en smart build. Det er akkurat det. Det er veldig, veldig kult. Mm. For mitt instinkt her i den type spill, det er å gå for det som gir meg mest mulig helse, sånn at jeg overlever lengst mulig. Mm. Men her er det liksom, hvis du spiller de andre treene riktig, så får du helse av det, liksom, hvis du spiller det på den måten som de skillpoengene har gitt deg muligheter til, ikke sant? Så her, jeg synes det er så bra, altså. Det ene store usikkerhetsmomentet som jeg har med dette spillet, er jo nettopp at det ikke er et Games as a Service-spill. Fordi, hva så da, når jeg har brukt 100, 120, 130 timer på å komme meg helt gjennom og bygge den ultimate drapsmaskinen, liksom? Var det verdt det? Var det verdt det? Jeg vet ikke enda. Det er et viktig poeng. Jeg må nesten vite det også før jeg kan gi det en score. Ja, skal ikke se bort fra at det en dag kommer et Outriders World, eller Outriders Online, eller whatever, som bare er et full-on MMO-type spill. Mm. Ja, hvis People Can't Fly nå kommer med en announcement om at vi skal bygge videre på dette universet her, og du skal kunne ta med deg din character videre inn i det universet, så er det kommer til å være viktig for mange også. Det er jeg helt sikker på. Men det kunne vært, altså hvis de hadde lansert et Outriders 2 med character import, det er en kul løsning da. Ja, det er veldig gøy å bygge sånne ting på nytt da. Fordi mye av gleden med det spillet her er jo... Det måtte du gjort uansett, men at du starter med den samme karakteren, da. Ja. Ja, fordi mye av gleden her er jo å finne disse modsene, ikke sant? Mm. Og modsene finner du av å få gear som du dismantler, som har da mods som du trenger, eller som du ikke har, så kommer de inn i biblioteket ditt, og så kan du bruke det så mye du vil.
Men her har de jo fire forskjellige klasser, og jeg kommer nok til å jeg har liksom en trickster da, som er den jeg startet med. Den er jo World Tier 15 og Expeditions Tier 13 eller noe sånt, 12-13. Og så har jeg en Devastator i level 25, og så har jeg så vidt påbegynt en Technomancer, og så skal jeg også ta Pyromancer. Jeg vil i hvert fall se hvordan det er et stykke opp i World Tiers, og hvor gøy det er å spille. Kan jeg bare ta og bare sjekke hukommelsen min her litt? Mm. Var ditt da spillet du for på podcast og sa at du ikke orker å spille gjennom de andre classes også? Det kan hende. Ja. Det kan hende. Kan det være at det er en liten rune, sier i starten av Fullmet Hull Blodborn, jeg er ikke sikker på om dette her er noe for meg. Ja, ja. Liten revisited. Ja, altså, det som er litt trist her da, er at det tok meg liksom 40-50 timer med det spillet før jeg innså at jeg spilte det feil. Og så jeg spilte det ikke feil, men jeg hadde spart så mye tid hvis jeg hadde visst om liksom de der, eller hvis jeg hadde spilt for det da, å finne og bruke riktig mods og bygge en klasse og ha en path på skilltreet som var tilpasset det og så videre. Fordi når det kommer til Expeditions, så er det eneste som betyr noe der er DPS. Og jeg spiller jo mye med en fra Destiny Community som heter Rookie. Han heter sikkert ikke Rookie, men det er det han heter in-game. Og han spiller jo Technomancer, en annen klasse. Og den er jo en sånn klasse hvor du kan stå på avstand og skyte, og du healer bare ved å treffe fiender med skudd. Trickster må du være close combat for å kunne heale. Det er eneste måten å heale på er å drepe ting på close hold, da. Og mine damage-tall er liksom en tredel av hans på Expeditions. Og det er mye fordi jeg må liksom leite etter, jeg må komme meg helt fram til de for å kunne drepe de, ikke sant? Det er ikke noe vitsig for meg å stå på avstand og drepe ting. Hvis han står med liksom turrets og autorifler og sånt på avstand og bare skyter alt, ikke sant? Så kommer jeg fram, og så dør de før jeg kommer fram. Så det er en litt sånn artig... hva skal man si, mix da, av klasser og komboer og sånne ting, men jeg må få høyere damage output. Og det er en skill der som jeg ikke har begynt å bruke enda, fordi jeg ikke har en god nok armor build til det, som gjør at du kan liksom, du kan lage et sånt startpunkt ved å trykke på det skillet, og så kan du rushe ut, og da får du en damage boost og healing boost og alt mulig rart mens du gjør det da. Det kan være i 2 minutter hvis du har riktig mods. Så flyr du rundt på slagmarken og bare dreper ting, og så trykker du på knappen din, og så teleporter du tilbake til sikkerhet, da. Så det er en sånn sykt viktig skill å ha i Expeditions, som jeg skal liksom bygge en ny armor oppsett rundt, da. Så, nei, men dette er bra også. Det ligger jo hele tiden og spøker den der buggen, som gjør at jeg kan wipe alt gear mitt. Den kan skje når som helst. Hver gang jeg logger på, uansett om jeg spiller solo, eller om jeg er i Expeditions, eller hva som helst, liksom, så kan det skje. Da. Du må aldri logge av. Nei, hvor mye oppgår pulsen din hver gang du logger på? Nei, jeg tenker ikke så mye på det, egentlig. Det er mer sånn der, du blir jo disconnectet noen ganger, ikke sant? Og det er jo i de sanne disconnects som denne wipen skjer, da går pulsen opp. Da er det sånn, ok, du kommer inn til lobbyen igjen, har jeg fortsatt et våpen i hånda? Åh, ja, Gustav, jeg har et våpen i hånda. Det er ikke borte. Så, logger på, så står det der bare med sånn laks. Ja. Ikke sant? Mm. Men dette er jo... Altså, jeg har spilt nå i over 90 timer, jeg har jo ikke opplevd... Og så etter den første patchen kom, som gjorde på en måte selve gameplayet mer stabilt, da. Jeg har ikke hatt noen problemer i det hele tatt. Så har det bare virket helt ferdig. Det har ikke vært... Det har vært veldig, veldig få disconnect, så det har egentlig vært sånn som jeg forventer at spillet skal være. Så det er jo den ene store, da. Den er jo til en del alt for stor. Kan du ikke ha det sånn? Nei. Kan jeg bare ta altså bare et spørsmål fra Rune Trelvik her? Kjør på. Spør, da. Hvordan ser dere på Outriders i fremtiden? De har sagt at det ikke er et live service-spill som Destiny 2, men med tanke på suksessen det har hatt, og hvordan spillet nesten er bygget opp rundt multiplayer, hvordan ser veien ut videre? Tror dere at de vil vri skipet i litt mer Destiny-retning etter hvert? Og det er et veldig godt spørsmål, fordi Outriders kommer inn i en sånn ny-ish gruppespill som blander liksom MMO med skytespill og tilbyr mye mer sånn rollespill og karakterutvikling og sånt i veldig action-fokuserte opplevelser. Du har liksom Division, og du har Warframe, og du har Borderlands og Destiny og dette og andre spill. Og jeg tror da,
at den største effekten Outriders har på spillmediet er altså inspirasjonen de gir til de andre. Hva kommer folk til å bygge basert på hvor fett det er å spille Outriders? Mm. Og det er om 2-3 år så kommer det spillet som er Outriders i liksom karakterutvikling, men som også er et live service MMO-spill. Og kanskje til og med også noen av de etablerte, som Destiny for eksempel, henter inspirasjon herfra og gir deg mer valgfrihet. Da. Warframe er nok nærmere Outriders, tror jeg, basert på det lille jeg vet om det, enn Destiny er i karakterutvikling. Det kan godt være, det er veldig bildbasert, så vidt jeg har fått med meg. Og mye også sånn nærkamp, at du er mye i trynet på folk, på samme måte som det er med par av klassene da, i Outriders. Ja. Men de har jo sagt da, i et intervju med Gamasutra at hovedinspirasjonen til karaktersystemet her kommer fra blant annet Final Fantasy 10. Så de har liksom gått utenfor skytespillsjangeren og de andre som har etablert seg innenfor liksom RPG-skytespill. Ha. For å lage liksom noe som hvor det er hjertet. Hjertet i dette spillet er å bygge en karakter. Ja. Finne mods og bruke de modsa og ha det fett fordi du har vært flink til å bygge. Da skjønner jeg litt hva de mener, for det der Sphere Grid-systemet i Final Fantasy 10 er veldig åpent. Du har på en måte en sånn default path du kan forme karakteren utifra, men du må ikke følge den. Nei. Så, det er interesting. Ja, nei, jeg er veldig overrasket over hvor godt jeg liker dette spillet her. Og det var, jeg hadde ikke tenkt til å anmelde det, og så i utgangspunktet, så kunne ikke Nick, og så var det sånn jeg skjønte at noen burde spille, i hvert fall spille litt da, og ha en mening om det. Men det er sprøtt å se hvor annerledes mitt inntrykk er av det spillet fra bare første halvdel til andre halvdel. Så de første 30 timene, 40 timene, og de neste 40 timene. Det er to forskjellige opplevelser altså. Så jeg er så hooked også, det er så bra. Yeah. Skal jeg ta og fortsette litt, Rune? Mm. Jeg har jo, først må jeg snakke om noe som ingen av oss har spilt, men jeg og du så på Carl. Nick spilte jo ferdig Ori på stream forrige vekka. Han gjorde det. Det var litt av en opplevelse. Det er så gøy å se Nick oppleve spill for første gang. Ja, fy faen. Ori var jo, var det 3 streams han brukte på det? Ja, jeg tror det. Ja, det er ganske mye lengre enn det første Ori som han tok på 1 stream. Mhm. Men det spillet er bra, altså. Det er fantastisk, rett og slett. Ja. Helt insane. Så det var gøy å se på. For et spill! Jeg vil bare trekke frem en gang til, for jeg liker å snakke om ord i And the Will of the Wisps. Men jeg har jo fortsatt å spille Monster Hunter. Ja, hvordan går det med deg i Monster Hunter, Frida? Nei, jeg har ikke fått tid til å spille så mye etter med stream på søndag, men jeg spilte litt i går. Tok et par high rank bossa, og så jeg plutselig at et par av de som jeg spilte med på stream på søndag holdt på i en lobby, så jeg hoppet inn der. De var jo rank 7, så da gikk jeg fort. Ja. Men det hjalp meg gjennom et par monster. Så jeg driver og nærmer meg. Jeg tror jeg har en igjen før jeg er på rank 5 nå. Ah, kult. Det er vel rank 7 som er maks akkurat nå. Så spillet stopper, eller historien stopper på en måte på rank 7. Og da har du tilgang til basically alt som er i spillet nå, da. Så det er kult. Jeg har lagt merke til på Discorden, så ser jeg av og til at det er folk som er inne i chatrooms og streamer til de andre. Det er veldig koselig å se, altså. Det er en sånn arena hvor folk kan liksom dele spillopplevelser med hverandre på den måten. Jeg tenker jeg skal prøve noe som jeg ser det i et bra Monster Hunter-miljø egentlig i Discorden vår, så tenker jeg å prøve å bruke den litt bedre. Fordi at jeg trenger jo ikke å sitte og slite, for jeg tok jo noe rank 4 av rank på egen hånd først, og det tok så jæklig lang tid. Ja, da er monsteret ganske damage sponges altså. Ja, så jeg innså at det var så greit å bare ha med noe rank 7, sånn som jeg gjorde på stream, og bare slippe da. Ja, det jeg gjorde for å komme meg gjennom high rank var egentlig bare å starte missions med en sånn join request, som det heter. Og da kunne bare hvem som helst hoppe inn og joine på questen mens jeg var i gang da. Ja. Så startet alene, og så bare, nei, kommer det en japaner og en tysker og en et eller annet inn. Og så blir det liksom, så tar vi bossen sammen da. Det også funker egentlig ganske bra. Men det er selvfølgelig koseligere å spille med community. Å ja. Ja, det er akkurat da. Så jeg tenker jeg skal prøve å
prøve å være flinkere på å bruke det, rett og slett. Jeg pleier jo alltid bare å spille ting singleplayer. Det er på en måte sånn jeg alltid bare har spilt. Men jeg innser at det er kanskje, det er jo litt greier bare å ha med seg litt folk. Mm. Så ja, spørsmålet mitt til deg nå, Carl. For nå er jeg på en måte, nå har jeg tatt den der big bad guy level 5, både i hubben og i village. Ja. Bør jeg fortsette å gi missions i village, eller er det bare de samme som i hubben? Jeg tror ikke du får noe særlig å gjøre det i village. Nei, for da dropper jeg da. Da bærer jeg i hub. Ja, jeg har gjort alle i village, men jeg husker ikke om jeg fikk noe ut av det. Ok. Så det er vel bare for å teste deg mot de monsterne alene, tror jeg. For de er jo svakere i village quester enn de er i gathering hub. Ok, og da gir mening, for da skjønner jeg hvorfor det ble så sinnssykt tungt og jeg plutselig var i hubben. Ja, men for den er jo balansert for multiplayer. Ja, men så, det er greit å vite. Men, du vet, ja. Vi testet jo også den der tower defense-moden på stream. Ja, i multiplayer! Ja, og den har jo vi spilt alene, alle sammen. Og den suger. Den sugde alene. Jeg synes det var litt gøy sammen. Ja, da ble det pussy litt mer fart. Ja, det gjorde det. Det er jo da en sånn, litt sånn, tenk litt sånn som Sanctum, de som har spilt det, en sånn slags kombinasjon av da, holdt på å si, Boots on the Ground Combat, vanlige Monster Hunter Combat, med da sånne tower defense-mekanikker da, hvor du kan sette opp tårn, sette opp ballister og kanoner og sånn, for å skyte en sånn horde av monster som kommer inn. Og det var utrolig knotete å lære seg. Veldig mye å tenke på samtidig når man spiller alene. Kom jeg bare så vidt gjennom den siste av de, solo. Men så fort du får de i Gathering Hub'en, og kan spille den med andre, uansett om du spiller med randoms eller med da, Nick og Frida, som vi gjorde på stream, da ble det noe helt annet, ass. Ja, fy for det. Da får du så mye mer følelsen av at du er en gjeng som tar opp kampen mot en horde, liksom. Mm. Og det var så mye kulere. Anbefaler da, altså. Ja, så hvis du hater de, prøv å spille de i multiplayer, fordi de blir så mye morsommere når du spiller de sammen med noen. Yep. Og så kan jeg si at jeg har fortsatt på Dwarf Romantic. Det er et så koselig og avslappende spill, så når jeg bare sitter der i sofaen og er chill med det, så er det bare så greit å bare lene seg tilbake igjen, for du bruker jo kun datamus. Legger på litt tiles, og jeg klarte siste gang å passere 15 000 i poeng. Jeg har kommet over 16 000 i poeng, og nå har jeg på en måte følt at nå har jeg klart det. Det var et mål. Så nå når ting er litt roligere, utenom litt roligere dagene fremme, så håper jeg at jeg snart skal få ut en liten video på Dwarf Romantic, bare for å vise det litt frem, vise hva det er. Så ikke frem til det. Det er så kos. Det er så greit. Det er bare liksom ta en liten runde med Dwarf Romantic. Da gir jeg nesten daglig har jeg gjort. Det er bare superkos. Så da anbefales virkelig altså. Denne er jo kjempebra. Ukens anbefaling. Anbefaling din av VK, er det Carl som kommer med? Det er det. Jeg må bare først nevne litt sånn kjapt bakgrunnen for anbefalingen. Oh. Fordi jeg var jo på 2000-tallet og starten av 2010-tallet veldig fan av litt sånn Angry Video Game Nerd og Nostalgia Critic og en del sånne YouTube-kanaler som spesialiserte seg på det å være litt sånn morsomme, sinna reviewers, liksom. Jeg har fått litt avsmak for den greia der de siste årene, uten å helt ha klart å sette ord på hvorfor. Og så kom jeg over en video i går på kanalen Folding Ideas, som er en dritbra YouTube-kanal, som har mye forskjellig filmkritikk og diverse, som er verdt å følge. Og den videoen heter, skal vi se, bare få den opp her, så ikke jeg sier feil. Har jeg klart å lukke det vinduet som jeg... One sec. Jeg har det her. Du bare kill some time. Der, vet du. The Nostalgia Critic and the Wall heter den videoen. Okay. Og det er jo da aller først en veldig bra breakdown av filmen The Wall. Som jeg ikke har sett, men som jeg fikk et veldig sånn godt inntrykk av hvordan er. Og så etterpå
så gikk da den videoen her gjennom Nostalgia Critic, som en av de største av disse sine internet reviewer folka, sin parodi slash anmeldelse av filmen, og vise hvordan på en måte alt er tolka på mest mulig kynisk vis. Alt blir kritisert uten å helt være forstått. Og en del sånne ting. Og det satte så ord på problemet jeg har fått med alle disse kanalene som ser etter problemer, da. Og som bare fokuserer på å være negative og gjøre mest mulig ut av alt som er crap, liksom. Så anbefaler veldig å se den. Det er for det første en veldig bra breakdown av en film, og for det andre en veldig sånn god pekepinn på hvorfor, på hvor vi har havnet litt da, med sånne angry reviews og sånn. Jeg har et kjempeproblem med de selv, altså, fordi ofte da, så har de jo, eller mange av de har veldig mange følgere. Mm. Og det de ofte gjør er at de tar bare utgangspunkt i deler av en opplevelse, og så hamrer de inn liksom med vilje feiltolka vurderinger, ja, av elementer, og så bare pøser de på, liksom de hamrer inn negative poenger basert på det, mm, og så ignorerer de liksom resten av spillet. Og så er det, ja, på en måte det som danner utgangspunktet for kritikken deres, og så sitter det da millioner av mennesker og bare, åh, han har så rett. Ja, og det er et av de største problemene, at det sitter jo folk, fordi ja, han er negativ, så han er ærlig. Mm-hmm. Og det er han som har rett, og alle som er positive, de tar feil. For jo mer, ja, kritisk du er, jo bedre er du. Ja, og så er det den videoen jeg gjør så bra, da. Denne videoen som heter Nostalgia Critic and the Wall, den nailer det der med at alt tolkes som kynisk, alt som er sårbart er suttrete, alt som har et budskap er pretensiøst eller falskt, og det er jo ikke sant. Noen ganger så er et budskap et budskap, og noen ganger så er altså følelser som uttrykkes i en film eller et spill eller hva som helst, så er det ekte, det kommer fra et ekte sted. Mm. Så det å tolke det på verst mulig måte i alle sammenhenger, det er synd da, det er litt ille. Mm. Så, jeg er veldig, veldig glad i den filmen selv, og jeg er også veldig glad i Roger Waters. Mm. Altså, The Wall var jo det første Pink Floyd-prosjektet hvor Roger Waters tok bare hele styringen, og så var liksom David Gilmour inne med noen fete gitarsolor innmellom. Han har også skrevet mye av melodiene da, Gilmour. Men selve konseptet The Wall og historien og teksten og alt er jo liksom 100% Roger Waters nærmere. Mm. Og han er jo en sånn fyr. Og så han føler så mye da, for alt mulig rart, og veldig sånn der opptatt av å kritisere urett som blir gjort mot mennesker og sånne ting. Mm. Jeg fikk veldig lyst til å se The Wall av å se den videoen her. Ja, den filmen er fantastisk. Jeg vil også, siden vi først snakker om det, så vil jeg også bare nevne at det var en del overskuddsmateriale fra The Wall, som ikke fikk plass på det dobbelt albumet, eller i filmen. Og den kom da ut som eget album som heter The Final Cut, som er også kanskje, ja, jeg vet ikke om det er min favoritt Pink Floyd-album, men det er noen så fantastisk flotte tekster og låter på det albumet, ja. Nei, nå fikk jeg lyst til å høre litt Pink Floyd igjen, jeg. Ja. Det er ikke noe bra musikk, da. Må bare legge til at det er, hvis man liker Angry Video Game Nerd og Nostalgia Critic, det er helt greit. Det er lov å synes de er morsomme og sånn. Men jeg vil samtidig anbefale folk å ikke liksom, ikke ta de som de mest seriøse kritikerne i verden. De er mer opptatt av å lage humor og disse ting. Ja, de er ikke innehaver av en objektiv sannhet om noe. Nei, det er det ingen som er. Her kommer nyheter med Rune Fjellosen, og han har ikke hår. Jeg har en sånn der vaskebil som kjører frem og tilbake utenfor her, så hvis noen reagerer på liksom høye lydutslag fra et eller annet rart, så bare sånn til å si hva det er. Det kan være litt sånn rart å høre en lyd bare dukke opp. Hva er dette for noe? Er det støvsugger Rune nå, mens han lager podcast? Ja, dårlig gjort. Det, noen som hogger ned treet sitt med motorsag? Ja, for eksempel. Mm. Så, men vi må jo bare lage den podcasten uansett, og jeg gleder meg til regne fortau. Det blir kjempedeilig. Det er sikkert vårtegn.
Det er nå et rykte som går, som vi velger å snakke om, fordi det er Jason Schreier som kommer med dette ryktet. Nyhetsdaddy. Nyhetsdaddy. Han jobber nå for Bloomberg. Og ryktet går da på at Naughty Dog nå jobber med en remake av The Last of Us. Og så hans vinkel på det er jo egentlig noe annet. Der handler det om hvordan Sony skifter fokus fra å lage nye, litt annerledes spillopplevelser til å fokusere veldig på ting de tror kommer til å selge masse. Da. Og den beslutningen da, om å lage en remake av et spill som jo er ganske ferskt, og som har fått en remaster og alt mulig rart. Ja, det, altså, The Last of Us er jo 10 av 10, mener jeg. Ja, ja. Men også kanskje tidenes mest unødvendig remake. Ja. Ja, det er litt sånn, men man vet jo, man vet jo at det kommer til å selge, ikke sant? Mm. Det er easy cash. Det er lette penger. Ja, men det er så kynisk måte å se det på. Ja, ikke sant? Og derfor, og det er utgangspunktet til Schreier også i hans rapport, da. Fordi denne beslutningen involverer jo også et Sony-studio som heter Bend Studio. Det er de som står bak Days Gone, hvor de da, ifølge da Schreier, både har fått nei til å lage Days Gone 2, fordi ja, de hadde suksess, det solgte bra, det gikk i pluss og sånt, men ikke nok i pluss da. Det var ikke en stor nok greie til å liksom rettferdiggjøre at det får en oppfølger. De skal nå i stedet hjelpe den Naughty Dog med å lage The Last of Us remaken, i tillegg til at de har et annet prosjekt da, på gang. Men de har også, tror jeg, ifølge rapporten, fått nei til å lage en reboot av Uncharted, som de hadde planlagt, og så, som tar litt den samme pathen som filmen gjør. Da. Viser litt hva som har skjedd før Uncharted 1, med Nathan Drake og broren. Og dette er jo et sånt skifte som kan ha litt betydning for PlayStation i årene fremover. For tidligere i år så la de også ned, eller redistribuerte kreftene i Japan Studios. Mm. Mistet mange av de gamle legendene. Ja, og det har også skjedd her da. Det er flere da i Bend og i det systemet som har valgt å slutte. Og det er potensielt litt sånn, altså de graver seg litt ned i sånn blockbuster-hull da, hvor det kan være litt skummelt egentlig. Hvis målet skal være å tjene mest mulig på hvert eneste spill de gir ut, så mister man jo potensialet for liksom, nye spennende ting som kommer inn fra sidelinjen og bare bergtar oss. Mm. For det har Sony gjort mye opp gjennom årene med Buzz og SingStar og masse Shadow of the Colossus og ting som har vært kulturelt viktige. Mm. Ja, ja, ja. Og så er det jo, altså, det er jo satsingene de har gjort før som gjør at de har svære AAA-ting nå. Mm. Så det, altså, du vet jo aldri 100% hva som kommer til å bli stort. Nei, da har virkelig denne vinteren her vist oss. Mm. Yep. Så greit å snakke litt om, tenker jeg, fordi dette vil vi se resultatet av i årene fremover. Det skal komme en oppdatering til Minecraft til sommeren som til nå har het Caves and Cliffs. Den heter nå bare Caves. Oh, no cliffs. We didn't have time for cliffs. No cliffs. Nei, det ble for mye. Det ble for mye, så de har delt den opp i to. Nå kommer da Caves til sommeren, og så kommer Cliffs da nærmere jul. Og grunnen til at de måtte dele det opp, var at de oppdaget at for de må blant annet øke høyden man kan bygge i, fordi fjellene kommer til å bli mye høyere og mer dramatisk og sånt til disse biomesa. Hmm. Og det ble for tungt, og så det mye slowdowns og FPS-problemer da. Så det var en del sånn tekniske utfordringer ved Cliffs, som gjør at de trenger mer tid på den. Så da blir det bare Caves til sommeren, men begge disse to oppdateringene av biomes i Minecraft er jo betydningsfulle. Liksom. De kommer til å endre spillopplevelsen ganske mye. Det er masse nye mobs og ting som kommer inn i spillet samtidig. Så, er det noen dato på den første, på Caves? Det står bare sommeren. Liksom. Ja, ok. Da er det kanskje litt for lenge å vente på. Jeg skal jo starte en ny Minecraft-serien, så... Mm. Kanskje, for da får jeg starte den før Caves kommer. Ja, i hvert fall før Cliffs, Carl. Ja. Det er min anbefaling i hvert fall. Mm. Mm. Age of Empires har fått lanseringsvindu. Det er til høsten. Age of Empires 4, nærmere bestemt. Det er jo et callback til en veldig, veldig populær og høyt elsket strategispill-serie. Mm. Hvor jeg tror folk er klare for påfyll der. De driver og pusser opp de gamle Age of Empires-spillene samtidig. Jeg synes det er gøy å se, egentlig.
Ja, det har vært kult å sette en sånn revival av det, og liksom Heroes of Might and Magic og alle de der. Mm. Ja. Warzone har da nettopp gjennomført 475,000 permabans. Også Raven har gjort det i Warzone, Call of Duty Warzone. 475,000. Det de gjør er at de banner maskinvaren. Du får ikke lov til å lage en ny konto og komme inn igjen med en ny karakter etter at du har blitt tatt i juks flere enn en gang da, mer, flere ganger. Det er sånn i det spillet, jeg spiller jo ikke selv, men jeg har liksom registrert da, at både beskyldninger om juks og faktisk juks er litt sånn der rampant i det spillet. Det er mye av det. Mm. Man kan nesten ikke være i en lobby uten å møte cheaters, har jeg fått inntrykk av. Såpass. Ja, og det er jo da, de har et prosjekt der de banner jo folk hver eneste dag, også når de får åpenbare rapporter om åpenbare, også de får rapporter om åpenbare cheaters, så blir de bannet umiddelbart, men de tar også sånne waves da, hvor de samler opp og bare banner horder av mennesker. Så jeg håper de får bukt med det også, fordi dette er så ødeleggende for online opplevelser, at du blir drept av folk som er aimbots og wallhacks og og sånne ting, og det er så lett å få til i Warzone, har jeg fått med. Det er kjempelett. Så, men bare på PC da, eller på konsol også, liksom? Nei, det er vel, det vet jeg ikke, men jeg vil tro det er mest vanlig på PC. Men det er jo, du har muligheten til crossplay her, så ja. Det påvirker jo begge leire, på en måte. True. Det skjer jo andre ting i Warzone neste uke også. Dette mappet som brukes, Ferdansk, skal da nukes. Det skjer onsdag, 21. april, klokka 21.00 norsk tid. Så kommer det nukes og ødelegger kartet. Men det som skjer er jo ikke at det blir ødelagt, men det blir sendt tilbake i tid. Det vil da komme tilbake med et nytt skin, som er liksom fra 1980-tallet. Og dette er jo en sånn tie-in med Black Ops og zombies-moden. Det har jo dukket opp liksom zombies rundt omkring på Ferdansk, så ja, bare vil nevne, hvis folk har lyst til å få med seg det, så er det da onsdag 21. april klokka 21.00 norsk tid. Det kan være kult å være pålogget i Warzone. Wrath of the Druids, som er den første store expansion packen til Assassin's Creed Valhalla, er nå utsatt til mai. Ikke en lang utsettelse, men en selvfølgelig koronarelatert utsettelse dette her også. Skulle komme nå i april. Måned utsettelse på den altså. Det har kommet en ny oppdatering til PlayStation 5, som er jo helt irrelevant for alle som fortsatt ikke har fått en PlayStation 5, som har lyst på en PlayStation 5, men som er veldig relevant for oss som har en. Det er nå innført støtte for ekstern lagring via USB-disk og integrert cross-gen-spilling. Så det betyr at man kan liksom starte spill-sessions og lage lobbies og sånne ting på kryss av PlayStation 4 og PlayStation 5. Det har også kommet en HDR-feature som jeg vet mange setter pris på, og det er at den kan autodetekte om skjermen du bruker har HDR, og så skru det av automatisk uten at du trenger å gå inn i menyer og gjøre det. Det er veldig fint. Det har også kommet støtte da for 120 Hz i 1080p, som jo har betydning for folk som bruker en PC-monitor, men det er fortsatt da ikke støtte for 1440p. Skjermer, som jo er litt rart. Så det, hvis skal du spille med PC-monitor, som jeg gjør mye da, når jeg skal gjøre opptak og sånt, så kan jeg gjøre opptak i 4K via capture-kortet. Men bildet er jo 1080p oppskalert på en eller annen måte da, til skjermen min. Men ja. Men det er hvis du kjører 120 Hz? Ja, nå kan du liksom kjøre 120 Hz i 1080p, det kunne du ikke før. Ok. Så du kan få da 120 fps i 1080p. Det er rart at ikke de har 1440 i oppløsning, altså. Ja, det er kjemperart. Xboxen har jo det. Har det. Native. I tillegg, og dette er en funksjon som jeg ble veldig glad i på PlayStation 4, de har nå gitt deg muligheten til å linke power-knappen på TV-en din til PlayStation 5 og omvendt. Så det betyr at hvis du skru på for eksempel PlayStation 5, så kan da TV-en også skru seg på og gå til riktig kanal med en gang. Og når du skrur av PlayStation 5 eller setter den i hvile modus, så skrur du også av TV-en. Dette er bare sånn quality of life forbedring som jeg setter pris på.
Og så tar vi en e-sport-nyhet, fordi var jo positive, men nysgjerrige, og kanskje ikke skeptiske, kanskje, men dette 150 millioner kroner store investeringen som Joakim Haraldsen, New Work, hentet inn tidligere i år, som han brukte da, til å kjøpe opp det danske e-sportlaget Heroic. Og vi var litt sånn, ja, det høres jo fint ut, kan dette bli noe? Men da har det altså CSGO-laget til Heroic vunnet sesong 13 av ESL Pro League. Og de gjorde det på den kuleste måten jeg har sett, tror jeg, i en liksom siste runde i siste map i en stor turnering, hvor det er 1-4. Det er en Heroic-spiller som er i livet, og han får det første killet, er det en knife kill, liksom. Oh, og så dreper han de to andre etterpå. Det var så utrolig fett å se på. Oh. Så jeg vil anbefale folk å bare søke opp den matchen. De spiller mot det russiske laget Gambit. Så hvis du søker på liksom Heroic versus Gambit i YouTube, så får du opp highlights fra den matchen, og det var veldig gøy å se på også. Så dette er jo selvfølgelig superviktig for norsk e-sport også, og for norske e-sport-satsinger. Du må vinne ting for at den type investeringer skal lønne seg, da. Og for at man skal kunne klare å bygge på en måte en e-sportklubb, da, på størrelse med de store internasjonale. Du må vinne ting, du må være blant de beste. I hvert fall ha muligheten til å vinne ting. Komme til finaler, komme til sluttspill, ha stjerner, internasjonale stjerner, som folk er fans av og sånt. Så gratulerer til Joakim der. Det var jeg tror han satt pris på den seieren. Hva kommer egentlig nå? Jeg har ikke peiling. Hva kommer nå? Da har vi kommet til wildcard-spalten, og det er litt av et wildcard denne gangen her, fordi vi tar å fortsette på spalten som Carl hadde forrige veka, der han kom med litt shower thoughts. Og kan du oppsummere hva den shower thoughten her handler om, Carl? Ja, det var jo da den første av en serie med shower thoughts, det her, hvor jeg stilte dere spørsmålet, tror dere kreative mennesker får mer ut av å bæsje? Det vil si om det at de har en sterkere tilknytning til sin egen bæsj, om de er stolte av sin egen bæsj, og om de rett og slett synes det er litt stas. Yes. Og vi snakker det er utrolig teit. Herregud, så teit det er! Men det er helt nydelig. Det er en viktig science. Ja. Så vi sa jo at vi skulle lage en poll, og da gjorde vi. Og vi har 731 personer som har svar på denne pollen. 731? Jeg vil bare på vegne av Buffgitten AS og Level Up Norge bare si unnskyld til alle som fikk den her i fleisen. Fordi da, vi kan jo først gå gjennom noen av kommentarene her. Ja. Tarje Koglin lurer på om kontoen vår var hacka. Mange som lurer på om man har røykt noe interessant. Dette er jo et viktig spørsmål. Det er et eksperiment. Yes. Og Ben Hansen kommer jo med et like viktig spørsmål. Står du eller sitter du når du tørker? Men det er i hvert fall interessant her, for det er noen som synes det er kult, og noen som lurer på hva i alle dager er det nok som tenker på dette her. Men det er helt klart 731 da, som har vært med på og uncovered this. Og da interessant jeg vil først si, er jo da at vi nå har vist at det er flertall av i hvert fall våre sjåere, og da som selvfølgelig den hele norske befolkningen, som anser seg selv som kreative personer. Ja, du har jo 64% anser seg selv som kreativ. For spørsmålet her da var jo, eller svaralternativene var om du anså deg som kreativ person, og ja eller nei, eller og om du noen gang har vært stolt over din egen bæsj. Og da kan jeg faktisk si at hvis du ser på innenfor de som anser seg som kreative personer, så er det 53% har ikke vært stolt over sin egen bæsj, mens 46,9% har vært stolt over sin egen bæsj. Så det er veldig jevnt her. Så det er cirka halvparten da. Nesten ja. Halvparten. Så det er cirka 50-50. Men du kan si at hvis vi ser da, kreativ og stolt over sin egen bæsj, er vi da på nesten 47%. Men på den ikke-kreative siden, så er det 55,5
eller 55,6 kan du vrida upp till då, som säger att de är kreativa, nej, inte kreativa och inte var sålt över sin egen bärs, och 44,4% som säger att de är inte kreativa men har varit sålt över sin egen bärs. Så det är okay. Små marginer här. Ja. Men det är kanske då kanske runt 2% fler innenfor de kreative personene som har vært solgt ut sin egen bæsj. Jeg vil okay, si at det er litt for lite til ja, å si noe konklusivt. En bitte liten korrelasjon der, ja. Ja. Ikke mye. Nei. Men det, da blir jo på en måte det meste resultatet av denne idiotiske pollen blir jo at, at veldig mange anser seg selv for å være kreative. Og da er... Ja, det var jo litt sånn hyggelig resultat av, av en sånn undersøkelse, synes jeg. Og nesten halvparten av Norges befolkning er stolt av sin egen bæsj. Ja, ikke minst. Ja, det her hadde vi hatt en nettside, så hadde dette vært en bra titel. Mm. Yes. Mm. Ja, nei, men takk. Dette, dette er en ting jeg har lurt litt på, så det er hyggelig å få det, få sjekket det ordentlig. Yes. Mm. Så det vil si at kreativitet og stolthet over hva som kommer ut av kroppen, det er ikke nødvendigvis en kjempesammenheng. Mm. Og nå vet jeg ikke om, jeg vet ikke hvordan YouTube... Jeg tror ikke YouTube viser downvotes, men vi har i hvert fall fått 37 upvotes, så jeg vet, kun positivt her. ja. Så det er bare til å se frem til senere undersøkelser fra oss som kommer fra Carl sine shoutouts, så gleder dere. Det kan være neste poll vi legger ut, burde være noe sånn, hva har du lyst til å se på stream? Ja. At vi, bare, at vi kanskje får det litt inn igjen på normale ting, og så kan vi komme med en sånn ny... person innimellom. Hva er dines best? Hvordan fredag sist har Carl egentlig sopp? Ukens spørsmål. Vi setter igång med et veldig viktig spørsmål, som jeg tror godt blir viktig i tid og fremover også. Da er Norten Jonasson som skriver saftis eller softis? Ja. Mm-hmm. Uff. Nå begynner våren å komme. Ja, for det gjør det. Liksom. Det er litt vårstemning ute her nå. I sola kan det fort bli liksom 20 grader og sånt. Det er behagelig greier. Jeg nevnte jo at den der maskinen, bilmaskinen som vasker fortauene er ute og kjører, og ting begynner å liksom bli litt lysere. Da. Jeg kjenner meg lysere til sinns, og ting er liksom, ja. Ja, her brøyter de fortsatt, så det er noe greit. Men det er meldt varmt her og nå fremover, så det er, ja. Det er håp. Ja, det var mye for å gnide inn da, Frida. Ja, jeg vet det. Det var så malende i beskrivelsen av hvor flott det er på Østlandet. Ja, så fint på Østlandet. Men du slipper i hvert fall å våkne klokka 7 om morgenen av noen som bruker motorsag på hekken utenfor. Ja. Som jeg gjorde på tirsdag. Så det er noen fordeler. Snøfresere da, kanskje. Ja, kanskje. Ja. Mm. Ja, men det er, dette har vi sikkert snakket mye om, fordi vi er jo opptatt av is. Is er viktig. Viktig for oss. Mm. Ja. Og egentlig mitt hovedsvar er nei takk, ingen deler. Eller ja takk, begge deler eller ingen av delene. Fordi det er jo Snickers-isen, det er den beste isen. Men av de to da, så er det sånn, ok, hvis det er veldig, veldig varmt, så foretrekker jeg en softis, en saftis, saftis. Mm. Hvis det bare er sånn passe varmt, så er jo softis er liksom best på smak da. Altså, det er vanskelig å ikke svare why not both den her, men jeg er nok aller mest på team saftis, for den beste saftisen, den er ofte så bra da. Men nå er det veldig mye av den beste saftisen som ikke finnes lenger. Sånn som kjempe-yes fra min barndom. Den var jo den beste isen. Mm. Jeg er veldig fan av saftis, men det spørs egentlig veldig på timingen. Fordi at det er sånn som du sier, hvis det er alt for varmt, så er saftis godt. Men hvis jeg har lyst på saftis, så er det ingenting annet enn saftis som gjelder. Nei, nei, du kan ikke liksom fikse en softis craving med en saftis. Nei, du kan ikke det. Det kan ikke det. Men så er det jo avhengig av på en måte. Dette var en ting på Stord. Det var en spesiell bensinstasjon. Den hadde den beste softisen. Og hva som var forskjellig på den softismaskinen, levert av samme leverandør som alle de andre softismaskinene på alle de andre plassene, har jeg allerede skjønt. Men den bensinstasjonen hadde den beste softisen, og det var på en måte bare akseptert og etablert. Jeg har samme greie med pølsebrød. Ja. Ja. Takk for den inputen, Carl. Ja, bare tenkte det var en viktig apropos. Don't judge me. Nei. Bensinstasjoner har forskjellige pølsebrød. Ja. Men hva topping skal dere i så fall ha på softisen? Ja, for det er det jeg er egentlig mest glad i Sunday-versjonen av softis, hvor du har sånn flytende sjokoladesaus. Mm. Jeg liker det bedre enn strøssel, selv om det jeg kan akseptere sjokoladestrøssel også, liksom. Men...
Men ja, av den grunnen så er jeg litt fan av den sundaen de har på McDonald's, faktisk. For den er billig, og det er veldig god sjokoladesaus. Hmm. For jeg var før en tutti-frutti person, men så har jeg gått over til sjokolade. Hmm. Sånn pulver-ting, ja. Ja. Ikke saus. Jeg kan ha litt sånn jordbær-type saus-greier, kan være godt, men jeg er egentlig mest på plain, ass. Mm. Mm. Eneste som er negativt med softis er hvis det er for vann, så bare smelter den. Mm. Og det fine med softisen er jo når den er fast, synes jeg. Men, ja. Men hvilken kjeks liker dere? Vil dere ha den vaffelkjeksen, eller den som er sånn veldig fancy form? Jeg vil ha den som er beger, som jeg kan spise med skje. Ja, ok. Jeg liker den der fancy, rare kjeksen. Ja, for jeg er vaffelkjeksen, jeg er enig i best, men den beste vaffelkjeksen, den fikk jeg i Portugal på ferie, fordi det var da faktisk en plass der de stekte vaffelkjeks. Liksom, ja. det var da de gjorde. De stekte egne vaffelkjeks fra botten av, og så hadde de is i tillegg. Hmm. Så da kom det og fikk kjøpt nystekt vaffelkjeks. Faen, det var knall. Det høres digg ut. Mm. Det, ja. Jeg må også bare nevne sånn isrelaterte nyheter. Ja. Ja. Det har kommet en ny versjon av den pinneisen med firkløver-sjokolade. Oi. Den er god. Hmm. Den er god. I helga så kjøpte jeg for første gang siden jeg var liten is fra isbilen. Isbilen kjørte forbi her. Jeg innså, fader, jeg har for lite is i frysen. Så kjøpte jeg 3 esker med is. Blant annet en av de standard kronis-sjokolade. Mm. For da er godt. Ja, den er god. Mm. Så nå er jeg klar for når det blir varmt. Det skal bli varmt i morgen. Men det har ikke hindret meg å spise is frem til nå heller. Da, nei, is er en helårs, en del av helårsdieten. Mm. Ja, folk som bare spiser is på sommeren. What are you doing? Ja. Går glipp av så mye? Absolutt. Ja, jeg hadde bananasplitt dessert i går, faktisk. Oi! Mm. Mm. Jeg må steppe opp is-gamet mitt inn, sorry. Jeg spiste sandwich-is i hele vinter. Nei, men skal vi ta neste spørsmål her? Har dere et på lag her? Jeg vil gjerne ta det fra Stian Schmoopels, bare for sånn lett tung, blir jo på en måte gangen der. Ja. Så skriver han på Patreon, ta for meg argumentet her om at spill i bunn og grunn må være gøy, altså underholdende, nå leser jeg ikke på nynorsk, beklager. Men med perspektiv om at spill er en kunstform, så kan jeg mene at det ikke nødvendigvis må det. Tenk spesielt på sterke opplevelser som Hellblade og tilsvarende titler, som personlig var en sterk opplevelse og et bra spill, men som jeg ikke ville sett på som gøy på lik linje med for eksempel Ratchet & Clank eller Dark Souls. Eller fortsatt har velget Dark Souls. Ja, det sånn, Dark Souls det er helt gøy. Enig, selvfølgelig. Ja. Hvis du har liksom, spilt gjennom Dark Souls-spillene en gang, så er det jo gøy å spille igjen. Ja, det er jo alltid gøy, men det er jo varierende grad av frustrerende også. Ikke sant? Ja, ja. Nei, men dette er et sånt sentralt spørsmål i diskusjonen om spill som kulturuttrykk, føler jeg da. Mm. Fordi det er mange som har det perspektivet om at spill skal være gøy, og hvis ikke det har det gøy, så er det ikke noe vits å spille det, eller å lage det. Jeg har hørt den holdningen til spill med det så mange ganger, så jeg er jo dypt uenig. Mm. Altså, noen av mine favorittspillopplevelser er jo spill som er ubehagelige og som får meg til å liksom føle på liksom kjipe ting da. Ja. Vi har jo en lang spoilercast om The Last of Us Part 2, som i hvert fall vi tre mener er kjempe, kjempe, kjempebra. Mm. Og som veldig, veldig mye av spillet er jo absolutt ikke gøy. Nei. Heller tvert imot. Men det er sterkt, og det påvirker oss, det går inn på oss. Det er en god opplevelse, selv om ikke det er direkte gøy da. Mm. Det beste eksempelet på det som jeg har, som jeg kommer på i farta, det er ikke det, sikkert ikke det beste eksempelet jeg har, men det beste eksempelet jeg kommer på i farta, er overgangen fra Beatles til Bli, altså Lars Aabye Christensen-bøkene, hvor Beatles, i hvert fall første halvdel av den boka, første 2/3 av den, er veldig sånn der kul oppvekstroman. De har det fett. Det er unge i Oslo, digger Beatles, drar på fest, og så videre. Og så er det jo hovedpersonen, Kim Carlsen, han har jo en del sånne mentale problemer, som blir liksom gradvis sterkere og sterkere utover Beatles, og i Bly da, oppfølger boka, så er han skikkelig ute å kjøre. Og det er også sånn der, da har du tatt en rollefigur som du har blitt glad i, og som har opplevd masse morsomme ting med vennene sine og sånne ting, og så følger du han inn i liksom en reise som blir ganske kjip da. Og det er
en sterk leseopplevelse. Altså det er en god historie, en god rollefigur, viktige betraktninger og så videre, som gjør inntrykk og som er vel verdt å få med seg i bøker. Og det er ingen grunn til at ikke spill også kan tas med på den samme typen reiser. Da. Mm. Ingen grunn i det hele tatt. Jeg føler det liksom, historisk sett det har vært veldig mange forsøk på å putte litt sånne regler på spill. Mm. Og helt sikkert på film også, men med sånn spill må være gøy, spill må ha en fail state, spill må det og det og det for å være spill. Og det er jo nesten alltid bare tull. Mm, ja, det er det. Nei, så jeg vil gjerne ha flere av den type opplevelser som gjør vondt. Mm. Det er med på liksom, den type opplevelser er med på å gjøre at vi kan reflektere over hva det betyr å være menneske og en del av en verden og et samfunn og, mm. Og sånne ting. Det er liksom, det perspektivet er nyttig da. Mm. Ja. Og så er det så interessant fordi at det er jo spill som er gøy, for eksempel, men de viktigste tingene med spillet er ikke de bitene som er gøy, hvis det er mening, for eksempel Spiritfarer. Mm. Så... Ja, det er sant. Mm. Det er sant. Det er så mange måter kunst kan engasjere på. Ja. Og da mener jeg at når man setter pris på spill som en kunstform, så burde man da kunne være åpen for å bli engasjert på flere måter. Mm. Yes, skal vi ta et nytt spørsmål? Har du et, Karl? Ja. Skal vi se, jeg hadde et, men dere kan gjerne ta noe først. Da kan jeg ta det fra Steam Rollerman, han skriver. Har dere noe å si på lydnivået på reklamene deres? Enkelt av de er fryktelig høye. Mener for det meste de dere ikke har produsert. Kan dere være så snill å redusere lyden på, litt på deg? Og det er jo ikke vi som legger deg inn direkte. Nei, vi publiserer podcasten via en plattform som heter Podspace, hvor grunnen til at vi er der, altså vi har jo en avtale med et selskap som heter Moderne Media. Det er de som, vi bruker ikke en muskel på å selge annonser til podcasten vår. Det er det de som gjør. Og når det gjelder spots, så legges jo det på automatisk på podcasten på gitte tidspunkt. Det eneste vi kan gjøre er å si at dette tidspunktet her, passer til en mid-roll da, som de kaller det, en annen som kommer midt i podcasten. Så jeg pleier å legge til liksom et par sekunder etter en spalte, og så tenker jeg at her kan den komme, ikke sant? Sånn at ikke det kommer midt i en setning. Men det legges på automatisk, og så fjernes det etter at kampanjen er over. Og det er jo en veldig fin måte å legge til annonser på, at ikke det blir liggende til evig tid hardkoda inn i podcasten våre. Så det er viktig for oss og nyttig for oss, og etter hvert også en ganske god inntektskilde. Vi blir ikke rike av annonser på podcasten vår, vi er ikke store nok til det. Men det er nok da, til at det å lage podcast for oss faktisk lønner seg i timebetaling. Så det er veldig bra for oss. Nå er det jo sånn at annonser gjerne er litt høyere enn resten av innholdet. Du har jo det samme på Twitch og på TV og ellers. Jeg husker at jeg har sett en sak om at de påstod at nei, reklamer er ikke høyere enn annen TV. Jeg var sånn, du, fuck off. Dette er en ting som har irritert meg i mange år. Og det er uansett om det er på TV eller YouTube eller whatever. Altså gainen på reklamefilmer er på maks. Altså det er over maks. Mm. Så uansett føler jeg hva jeg ser på, så er reklamepausene høyere. Og det er kjempeirriterende. Så jeg skjønner at folk reagerer på det. Men det er et generelt problem med hele reklamebransjen egentlig. Mm. Og det er jo, har jeg hørt da, fordi at de skal nå ut til folk som er i andre rom og sånn. Nei. Det er i hvert fall forklaringen jeg har hørt, at det er for at alle skal høre reklamen. Ja. Ja, kanskje de får liksom reach pluss en, hvis det bare de gainer det litt opp, liksom. Det er i hvert fall, jeg vet ikke om det stemmer, så ikke sitere meg på det, men jeg har hørt at det er forklaringen. Ja. Når det er sagt da, altså vi har ikke kontroll over dette selv, men når det er sagt, så basert på dette spørsmålet fra Steamroller Man, så skal jeg ta kontakt da med Moderne Media og bare høre om det er mulig å skru den litt. Jeg tror ikke det er det. Vi har jo et alternativ som vi ikke har utforsket så mye, og det er jo å få generelt høyere lydnivå på vårt innhold, det vi lager selv. Mm. Og der har vi liksom begrenset ferdigheter i det å liksom pusle med et lydbilde til det kommer helt opp mot maks uten at det sprenges og fyller det ut og sånne ting. Der har vi masse igjen liksom. Jeg gjør bare noen enkle grep i Premiere, som gjør at du får liksom en jevnt overgain som cappes på minus 3 dB og sånne ting. Da.
Pluss at jeg gjør individuell gain på hvert lydspor. Så jeg gjør liksom bare de basistingene man kan gjøre for å få en generelt høyere lyd da, på alles, alle stemmer. Men det er mye, jeg husker jo vi satt på studio på VG-karen, hvor Magne satt og var lydtekniker. Mm. Og de tingene han gjorde liksom, han hadde jo sånne, sånn sirkel med masse farger. Ja, ja. Sånn normalisering og sånne ting, ja. Ikke sant? Jeg husker ikke hva det heter, men equalizing og alt det greiene der. Det, masse, masse greier. Ja, jeg kan litt om det, men jeg kan ikke nok om det, så få det perfekte lydbildet liksom. Mm. Jeg husker jo Martin, som også har lagd vignettene våre i podcasten, han tilbød seg jo for lenge siden å bare gjøre det for oss. Så kanskje vi skal gjenbesøke denne ideen litt. Vi er så kjappe, vet du. Vi lager podcasten, og så klipper jeg den, og så laster jeg den opp, og så er den klar til publisering klokka 06.00 på fredag morgen, og det har blitt sånn rutine som bare... Så vi får se. Men jeg tar gjerne mot tips til hvordan man kan få enda bedre lydbilde på en podcast, for det, hvis det er lett å få til, så kan jeg prøve å gjøre det. Yes. Yep. Nytt spørsmål? Ja, jeg kan ta et fra Silacoid på Patreon. Mm-hmm. Det virker som denne vinteren har vært den store bug-sesongen, hvor mange av de store titlene, for eksempel Assassin's Creed Valhalla, Cyberpunk Outriders, har så mange eller alvorlige bugs at de antagelig ikke burde ha blitt sluppet. Kan dere huske et år eller en periode mer preget av bug i spill? Jeg vet ikke om det er ekstra mye nå. Jeg føler ikke nødvendigvis det, men det er jo, hvis det er det, så er det jo mest sannsynlig koronarelatert, at alle sitter på hjemmekontor og det er vanskeligere å jobbe sammen. Vanskeligere å gi ordentlig testing og sånt. Ja, det er mange av disse studiene, når de snakker om hvordan korona har påvirket hverdagen deres, så trekker de fram kua alle sammen. Mm. At det å samle en gjeng mennesker som sitter og bare spiller og spiller og spiller og spiller og kommer med rapporter, er vanskelig da. Og ikke minst også den dialogen som teamene har med kua-folk, som har blitt mer sånn broka da. Det er ikke like lett å få gode tilbakemeldinger og implementere endringer og sånne ting. Så det er nok en issue det også, men det er jo ikke på en måte nytt at det kommer spill som ikke er ferdig til lansering, hvor det er ting som er broken og så videre. Det har jo pågått om mange år, og det startet jo da utviklerne og utgiverne, kanskje da først og fremst, skjønte at de kunne patche ting etter lansering. Jeg husker jo at jeg var på lanseringsfesten til Anarchy Online i 2001 eller noe sånt, hvor serverne hadde jo ikke åpnet enda. Og Funcom var jo kjempehappy, og de gledet seg sånn til å lansere spill og endelig ferdig og sånne ting. Så lanseres det, så er det jo ikke ferdig i det hele tatt. Det er jo kjempebroken. Hmm. Så det er jo ikke, den greia der er ikke ny. Nei. Nei, så går det litt i bølger. Jeg husker jo, det var jo noen år hvor alt, nesten av AAA-spill som kom ut, var relativt broken. Det var rundt da Assassin's Creed Unity kom, og alle de, ja, de sånn høyprofilspillene som ikke var ferdig. Mm. Det var sånn rundt, husker jeg ikke nøyaktig når, om det var 2013-2014, men det var sånn år hvor det var skikkelig bad. Mm. Nei, det er en sånn litt sånn lei tendens da, generell lei tendens til at spill blir sluppet for tidlig. Og det gjelder jo da i hovedsak, føler jeg da, de store, store spillene, hvor det er sykt dyrt å utsette med en måned eller to eller tre eller et halvt år eller et år, eller hva de da trenger for å få det helt ferdig. Det koster de så svimlende store summer at de velger å lansere det selv om de vet at det ikke er ferdig og tenker at vi skal patche det så fort som overhovedet mulig etterpå, liksom. Mm. Og så er det jo, sånn som i Cyberpunk og sånn, så er det jo mye tilfelle av, nei, men vi har Studio Magic som bare fikser dette her til launch. Det er bare, folk er negative nå, men de kommer til å se at det går. Ja. Og så går det ikke. Nei. Det er en litt skummel tendens da. Det positive her er jo at de som bryr seg om kvaliteten på produktet sitt til lansering, de får jo en sånn ekstra stjerne i boka, føler jeg nå da, fra meg og fra mange andre. Mm. Hvis du lanserer et produkt, så har det blitt en litt sånn der, og i tillegg så virker det som at det er helt ferdig. Mm. Det blir trukket fra som en sånn positiv ting da, for opplevelsen, ikke sant? Så ja, kanskje det åpner litt rom for folk som bryr seg om de tingene og utsetter ting til det er ferdig og så videre. Mm. Fordi jeg håper jo at det å gi ut uferdig spill får en backlash.
Mm-hmm. At utgiverne blir tvunget til å ikke gjøre det lenger, fordi det er ikke greit. Det er ikke greit. Nei. Det er noen studier som jeg har mer sympati med enn andre, så som jeg har hørt at konsolversjonen av Disco Elysium sliter. Ja. Og det er jo selvfølgelig kjempefrustrerende for de som har kjøpt det og ikke får det til å funke ordentlig og sånn. Samtidig så skjønner jeg at et så lite team i en pandemi sliter med å gi ut perfekte konsolutgaver oppi alt det andre. Mm. Så ikke at det er greit, men at jeg synes kanskje ikke nødvendigvis de fortjener fullt så mye rage som det et svært studio som CD Projekt Red med managementproblemer fortjener, da. I agree. Mm. Kan jeg ta et spørsmål fra Sondre Moland på Facebook? Gjerne. Egentlig bare mer som en sånn liten, ikke shower thought, men en liten tanke inn i diskusjonen her. Mm. Spørsmålet er, det har kommet noen ganske rå controllers til mobiler, blant annet fra Razer. Store spill som Genshin Impact, samt store navn som Fantation og World of Demons fra Platinum Games. Kombinere det med tjenester som Game Pass, Cloud, Stadia og så videre, kan mobil bli en seriøs håndholdt gaming device? Og tingen er at den er allerede det. Fordi et tilleggsmoment her er jo crossplay, hvor folk sitter jo og spiller Fortnite på mobilen sin med vennene sine som spiller på PC og PlayStation, Warzone, jeg mener Call of Duty, eller kanskje ikke denne crossplay, Minecraft, Roblox, Among Us. Mm. Og så, det er så lett nå å koble til, og folk sitter jo liksom med mobilen på en liten rack, og så har de mus og tastatur koblet til med Bluetooth til mobilen, og det funker som bare det liksom. Det er en seriøs og stor og tung spillplattform dette her altså. Det har det vært i flere år nå. Det er bare flere og flere som får opp øynene for akkurat det. Så den har blitt en tung greie det der altså. Det er, gjøres masse bra på mobil nå, uten tvil. Det er veldig, veldig forskjellige publikum, føler jeg. Veldig forskjellige spillebaser. Mm. Det er mange unge mobilspillere, og så er det mange litt mer sånne som ikke er fullt så interessert i PC og konsol, som spiller litt sånn casually på telefonen av og til. Mm. Så det kan jo ikke bli mer overlapp fremover i tid. Mm. Ja, med xCloud og alt dette greiene her, så tror jeg det også. Ja. Ja, når det blir litt mer behagelig å spille, for det sånn som mesteparten av det jeg spiller er veldig krunglet å spille på en touch-skjerm. Ja. Mm. Og det er mye grunn til at jeg ikke spiller på telefon, noe særlig. Men du kan jo liksom nå kan du jo koble til en PlayStation-kontroller eller en Xbox-kontroller, pare den med telefonen din, bruke det som kontroller, ikke sant? Ja, det er da ikke problem. Det er sant. Men da igjen så kan jeg velge å spille på en større skjerm, så det er sånn, jeg har ikke helt det der bruksområdet ennå, men det kan være det kommer senere. Men det er jo på en måte mest fordi at vi er jo kanskje i en annen situasjon da, der vi har alle konsolene, vi har store TV-er, vi har kraftige datamaskiner. Men jeg tror mobil med en kontroller, og for eksempel xCloud, vil åpne for veldig, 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 veldig mange å kunne nå, og kunne faktisk spille en del av disse store spillene på plattformer de allerede har. Jep, ja, med vennene sine. Mm. Ja, der altså tror jeg at den overlappen kommer til å komme mer og mer da. Ja. Mm. At det blir litt mer samme opplevelse. Mm. Kan jeg få ta et spørsmål til? Ja, det er bare å kjøre på. Det er jo da et oppfølgingsspørsmål til en sak vi hadde med i forrige uke. Dette spørsmålet kommer fra Discord, fra Cappy. Spørsmålet til gjengen, og i hovedsak til Rune, det vet jeg ikke helt hvorfor, men det står her, så jeg sier det. I sammenheng med at Polaris Media har kjøpt seg inn i Good Game, jobber eller samarbeider i praksis Level Up nå med tre redaksjoner. NRK, Gamer og muligens noen av Polaris sine aviser, i parentes, spørsmålstegn, samt eget innhold. Er det vanskelig å ha på seg de forskjellige hattene når det blir såpass mange aktører? Vet du blant annet at Polaris samarbeider med A-Media og Schibsted når det kommer til distribusjon av fysiske produkter, men regner ikke med at dette kommer til å gå på samarbeid redaksjonelt, siden samarbeidet har pågått i en del år allerede. Det er ikke veldig vanskelig å forholde oss til flere publiseringsplattformer. Nå har vi også i tillegg Eldorado, hvor vi skal lære oss å jobbe med det med andre ting. Det som er utgangspunktet vårt i alle samtaler vi har med samarbeidspartnere er punkt 1, vi skal være oss selv. Uansett hvilken plattform det snakker om, så skal vi
ikke gjør, vi gjør ikke noe som går på bekostning av hvem vi er. Mm. Og derfor så har vi for eksempel, vi kjørte en sånn testproduksjon i Eldorado på scenen, innspilling av spilluka, hvor vi fikk da plassert noen produkter på bordet, som jo er sponsorer av Eldorado. Og det så vi med en gang, vi så på opptaket at dette kan vi ikke gjøre. Nei, igjen. Det ble kleint. Ja, så det har vi gitt beskjed om, og det var helt greit. Så det er liksom, dette er, sanne ting er veldig viktig for oss, og det kommer vi til å opprettholde. Vi føler veldig, veldig sterkt på at det at vi får lov til å være de vi er, og ikke gå på akkord med vår egen integritet og hva vi synes er viktig, da. Det er helt avgjørende for at vi skal gidde å holde på med dette her. Det er liksom viktigere for oss enn å tjene oss søkkerike. Mm. Ja, den største forskjellen med hvor vi publiserer ting, det er jo mer på hvilket publikum vi snakker med. Sånn som, ja, spesielt for deg da. Med liksom, du snakker til et annet publikum i spilskolen og et annet publikum på NRK enn du gjør på Level Up-kanalen. Ja. Og det er jo litt sånn ting vi er bevisst på da. Sånn som på NRK så kan Rune nå ut til et helt annet, ikke fullt så spillinteressert publikum som det vi gjør på YouTube da. Ja, det er ganske spennende, fordi jeg skriver jo manus der til anmeldelser og tekster og sånt som har det som utgangspunkt. Og så er det alltid mye frem og tilbake. Altså, det er folk der som leser den teksten og redigerer og sånt som kommer med innspill og forslag til endringer. Og det er mye sånn jobb med teksten da, etterpå. Og målet der er jo alltid at dette skal bli forstått av alle som leser det. Og poengtere ting som er relevant da, for det publikummet. Jeg synes det er litt gøy altså, og ikke bare liksom skrive en tekst og så legge ut, men at det blir jobbet med å liksom knadde litt da, før det skal ut. Mm. Ja, så er det en kul mulighet til å nå ut til nye folk, og snakke om spill til flere. Ja. Fordi når jeg legger ut en YouTube-anmeldelse, så bruker jeg litt sånne spillbegreper i YouTube-inne. Fordi jeg tenker at de som følger oss på YouTube har i hvert fall litt grunnleggende kunnskap om spill da. Mm. Mens hadde jeg skrevet for NRK eller en avis, hadde jeg ikke tenkt det på samme måte. Mm. Nei. Ja, det er liksom et interessant eksempel på det akkurat nå, fordi jeg skrev jo et helt manus til anmeldelse av Outriders. Det skrev jeg på mandag. Og så rakk jeg ikke å lage den anmeldelsen før vi skulle lage spilluka og sånne ting, men jeg fortsatte da å spille Outriders på kvelden. Og så begynte jeg liksom å oppdage nye ting og endre litt mening om ting og sånt, om å skrive en ny tekst da. Men den teksten, da merket jeg etterpå når jeg leste den, at den er jo basert på at det her skal ha video. Dette skal ut på video til vårt publikum. Mm. Og da poengterer jeg helt andre ting, og jeg skriver om helt andre ting, og jeg trekker frem andre ting enn jeg ville gjort i en tekst til NRK. Og da begynte jeg å tenke, kanskje jeg skal prøve da, å trekke litt inn den måten jeg bygger en tekst på til NRK, i videoanmeldelsen også. Fordi jeg legger jo mer arbeid i de tekstene til NRK enn en videoanmeldelse, fordi det er så mye av det jeg skriver i det manuset som jeg skal bli støttet opp av video fra tingene jeg snakker om. Og da, det er på en måte en sånn ting som handler vel så mye om det visuelle som det språklige. Da. Men kanskje det går an å liksom kna litt mer på teksten til våre kanaler også, så jeg skal jobbe litt mer med det også. Så ja. Så må jeg jo si da at det hadde ikke gjort noe hvis Polaris Media plutselig ringte på døra. En koffert full av penger. En koffert full av penger. Ja, vi er ikke helt uinteresserte i den type samtaler. Vi har den type samtaler med folk. Det er liksom, det er jo en mulig måte å sikre fremtidig drift på. Så de holder til i blant annet Trondheim. Bare til å gi beskjed. Ja. Have your people call our people. Yes. nei, har dere siste, eller skal vi gi oss der? Da gir vi oss der. Dette her er Level Backup, en podcast utgitt av Moderne Media. Låten i introen og outroen er skrevet av Ole Sønnik Larsen og arrangert og framført av Kyoshu Orkestra. Vignettene er laget av fantastiske Martin Herfjord. Du finner mye mer innhold og teite polls på YouTube-kanalen vår, youtube.com/levelupnord. Og vi streamer ganske, nå har vi streamet litt relativt ofte nå i det siste. Ja da, siste uke har vi vært mye, mye live. Ja, prøv å fortsette med dette her kanskje innimellom på twitch.tv/levelupnord. Vi har en Discord-kanal, discord.gg/levelupnorge. Så stikk innom der skjer det koselige ting som blir med.
Det er veldig hyggelig sted. Mye hyggelige mennesker også. Ja, det bare hyggelige folk. Åh, det så greit. Veldig, veldig enkelt å være moderator i den diskorden. Heldigvis. Yes. Og støtt oss gjerne på patreon.com/levelupnorge. Det det vi har vår hovedinntektskilde. Så tusen takk til alle som støtter oss der. Dere bra folk. Ja, veldig, veldig bra. Altså. Det takknemlig. Jeg veldig takknemlig. Og hvis du har lyst til å få litt Level Up merch, så har vi en egen shop. shop.spreadshot.no/levelupnorge. Så gå inn der. Det har vi masse knask. Yes. Oh yeah. Så da sier jeg tusen takk for oss. Takk for at du hørte på denne episoden her av Level Backup. Og så snakkes vi igjen neste vek.